Når begynte du å skrive bøker? Jeg begynte å skrive bøker i 2013. Altså den første boka mi, 'Verdens verste rektor', kom ut i 2014. Så kanskje 1 år før den kom ut, i 2013, så begynte jeg å skrive den. Hvorfor begynte du egentlig å skrive bøker? Hvorfor begynte jeg å skrive bøker? Jeg har alltid likt å skrive, da. Det har jeg. Men jeg trodde på en måte ikke det var mulig å skrive en bok eller bli forfatter. Jeg trodde den prosessen var ganske vanskelig, og jeg skjønte ikke hvordan man kunne klare å bli det. Så det var liksom tilfeldigheter. Jeg hadde liksom en samling. Altså den første boka heter jo 'Verdens verste rektor'. Ja. Så jeg hadde en samling av liksom morsomheter rundt rektor, da, for jeg synes at rektor alltid har vært så skummelt. Så jeg hadde samlet mye tekst om morsomheter rundt rektor, som jeg da gikk med til et forlag som heter Gyldendal, som syntes at det var veldig morsomt, så de lurte på om ikke jeg kunne lage en bok ut av det, og det var sånn det begynte da. Og den 'Verdens verste rektor', er det din første bok? Det er den første boka, ja. Det er den første boka av 5 bøker. Kan du fortelle hva den handler om? Ja, 'Verdens verste rektor' handler jo om verdens verste rektor, som er forferdelig fæl, men hovedpersonen er jo Ruben. Og Ruben, han er redd for veldig mye, sånn som jeg også har vært, så han er ganske påvirket. Jeg har tenkt mye på meg selv, og det er mye av meg i Ruben. Og han er redd for veldig mye. Han er redd for svømming, og han er redd for rektor. Og så er det sånn at på den skolen her så er rektor skolens eneste svømmelærer. Og det er en svømmedag som er obligatorisk. Alle må delta på den svømmedagen. Og dette er selvfølgelig et mareritt for Ruben, så han gjør alt han kan da, for å komme seg unna svømmedagen. Og heldigvis har han en kompis som heter Kent, som er ganske mye tøffere enn det Ruben er. Som tør de tingene Ruben ikke tør. Og sammen så er det sånt, rotter de seg sammen da, så skriver de lister og prøver å komme seg unna svømmedagen, og da finner de på veldig mye rart. Kommer du en gang til å lage verdens beste bøker? Det er det en del som har spurt om, men nei, jeg er veldig opptatt av det som er verst egentlig. Jeg tror at jeg synes at det er mye bra humor i ting som er fælt da. Jeg synes at jeg alltid har vært opptatt av ting som ikke går så bra, ting som er litt skakt og rart, ting som er litt fælt. Jeg synes det er mye morsomt i det. Hvis alt blir bare fint og best, så tror jeg noe av den humoren forsvinner da. Men hvis jeg går helt tom for verdens verste ideer, så kan det hende at det blir verdens beste bøker på slutten. Har du en annen jobb enn å være forfatter? Ja, det har jeg. Forfatter er jo ikke min fulltidsjobb. Jeg jobber som Donald-redaktør, faktisk. Så jeg driver og setter sammen Donald-blader og planlegger hvordan livet i Andeby skal være. Så bøkene mine skriver jeg da liksom, når jeg har tid til overs, på kvelder og i helger, og i ferier og sånne ting, når jeg har muligheten til det. Hva leste du når du var liten? Hva jeg lekte? Nei, hva du leste. Hva jeg leste, ja. Jeg leste ganske mye forskjellig. Jeg var glad i å lese. Jeg leste Roald Dahl, for eksempel. Det er jo klassisk. Han er vel populær fremdeles, selvfølgelig. Mye Roald Dahl, og mye Donald. Så det er ikke helt tilfeldig at jeg endte opp i Donald, for jeg har alltid vært veldig glad i å lese Donald-historier. Jeg husker jeg leste Donald for lillebroren min, som er 2 år yngre enn meg, på sengekanten liksom, hver kveld for han skulle sove i kanskje flere år. Og jeg lærte også å lese av Donald. Da. Donald har vært en veldig viktig lesekilde for meg da jeg var liten. Jeg har lest alle bøkene dine, unntatt den nyeste. Ja. Hvilken liker egentlig du best? Jeg liker alle like bra. Det må jeg nesten si, må jeg ikke det? Nei, jeg har et spesielt forhold til den første boka da. Siden det er den første boka, og jeg ikke visste hva jeg gikk til da. Det var ikke sant, veldig stort, og da stå der med
med en bok i hånda, liksom, og oi, det her står det mitt navn på, og den har jeg skrevet selv. Så den første boka den betyr noe spesielt for meg, det gjør den det. Og den siste boka, siden det er den jeg akkurat har jobbet med nå i det siste. Så kanskje den første og den siste boka er det som betyr mest for meg. Hvordan kom du på alle ideene til bøkene? Ja, de kommer fra forskjellige steder. Noen ideer har jeg skrevet ned. Altså før i tiden, da man ikke hadde mobiltelefoner, så pleide jeg å notere tanker og ideer som jeg kom over i en sånn liten bok. Og den boken har jeg fremdeles. Men etter at man fikk en mobiltelefon, så pleier jeg ofte å gå rundt med den og notere hvis jeg liksom kommer over noe som jeg synes er interessant og kanskje kan bruke til noe. Så det gjør jeg. Så kan jeg få inspirasjon fra alle mulige steder, egentlig. Barna mine inspirerer meg mye. Når jeg er ute og leser og snakker med barn på skoler og sånn, så får jeg også mye inspirasjon der. Så det kan egentlig dukke opp fra alle steder, altså. Liker du egentlig en sport? Sport, ja. Jeg er veldig sportsinteressert, særlig fotball, da. For jeg har spilt fotball siden jeg var liten, spiller fremdeles litt fotball, selv om det er litt for skummelt for en skrantende gamle kroppen, så liker jeg å spille fotball og se på fotball. Jeg ser på fotball. Ja, så bra. Hva er favorittlaget ditt? Det er Liverpool. Du? Manchester United. Da kan vi bare kutte hele intervjuet. Neida. Jeg skjønner at United er bra lag de også, så helt klart det. Men jeg heiet på Liverpool siden jeg var liten, og da kan man på en måte ikke bytte klubb da. Selv om jeg skulle ønske det ganske ofte.